På Svalbard passerer satellittene 14-15 ganger i døgnet. Det gjør at vi raskere og enklere kan laste ned all dataen. Da er det veldig effektivt at vi har antennene våre akkurat her oppe. Vi har vel nå over 140 antenner, og det kommer stadig opp nye, hele tiden. Så her oppe har vi over halvparten av alle satellittpasseringene til KSAT. Dette er verdens største kommersielle bakkestasjon. I jobben som automasjonsingeniør så er vi mye ute, og arbeidsdagen er veldig variert. Vi utfører vedlikehold, inspeksjoner, planlegging og koordinering. Vi sørger for at alt fungerer her nede på jorda, slik at antennene gjør slik de skal. Jeg tok bachelor i automasjon på NTNU i Ålesund og jobbet et år i industrien før jeg søkte jobb her i KSAT. Jeg har jo lenge hatt en drøm om å jobbe og bo her oppe på Svalbard, så når jeg så den stillingsannonsen her så var det liten tvil. Men man må jo være litt tullet i knollen for å flytte opp til Svalbard. Og så må du ha sånn passe eventyrlyst. Og vi bor jo på et sted som stiller litt krav til deg. Så det er jo veldig spesielt å være akkurat her. Når jeg hadde jobbet som systemingeniør i 3 uker, så ble jeg sendt til mitt hus. Og det var utrolig gøy. En systemingeniør er en som drifter systemene våre. En som setter opp nye missions. For at vi skal kunne ta imot signalene fra satellitten, slik at kundene skal få dataen sin, så må vi sette opp våre backend-utstyr riktig. Det er fint å vite at det jeg gjør er med på å få alt dette til å fungere. Og det tror jeg mange her i KSAT kjenner seg igjen i, at vi er en del av noe større. Det gjør at jeg føler at jeg bidrar til bedriften, til fellesskapet. Og så er jo space kult. Det begynte med et sommervikariat etter jeg var ferdig på energi-, klima- og miljøstudien. Så begynte jeg på operasjonssenteret, deretter så gikk jeg til scheduling-omdelingen, og nå er jeg på Gen Engineering. Dette er min 4. stilling i KSAT, og det sier jo litt om karrieremulighetene her. I KSAT kan vi virkelig være oss selv. Det er rom for alle. Vi kan gå i det vi vil, og jeg liker å få meg litt spaceplay. Vi er glad i å feire, og vi feirer gjerne med en ny t-skjorte. Faktisk så elsker vi å lage t-skjorte. Feirer i hver anledning. Som satellittoperatør kommanderer vi satellittene til å utføre ulike oppgaver. Og så monitorerer vi helsedata for å sørge for at ting fungerer som de skal. Og så skriver vi mye prosedyrer. Hvis det skulle skje noe med satellittene, så er det veldig viktig at vi vet nøyaktig hva vi skal gjøre for å kunne rette opp eventuelle feiler på kortest mulig tid. Det som er unikt med KSAT er at vi har jo eksperter i hele space-kjeden. Så vi som sitter som satellittoperatører, hvis det er noe vi lurer på, for eksempel på bakkesegmentet, så kan vi bare gå rett opp trappa til KSAT Lite og spørre hva som skjer. Jeg studerte satellitteknologi i Narvik, som er en 3-årig bachelor. Underveis i studiet så skjønte jeg fort at det ikke er noen andre plasser jeg kunne tenkt meg å jobbe enn akkurat her. Selv om det er veldig hektisk bak de dørene her, så har vi kaketurnus. Hver fredag så er noen som er kake på kjøkkenet, og vi rater kaken etterpå. Det begynte jo egentlig som en spøk, men det ble raskt en greie, så her er det ikke noe Toro-tull. Det er ikke noen tvil om at vi har det beste arbeidsmiljøet på planeten. Og de beste kakene.